Leksjon 1. Flyplassloungefordeler. Hei Anna, jeg har vært nysgjerrig på flyplasslunger. Hvilke fasiliteter tilbys vanligvis der? Hei John. Flyplasslunger gir vanligvis komfortable sitteplasser og en rolig atmosfære. Det høres fint ut. Jeg kunne virkelig trenge et fredelig sted før en flytur. Nøyaktig. De har også ofte gratis snacks og drikke. Gratis snacks? Det er en enorm fordel. Hva slags mat tilbyr de vanligvis? Det varierer, men du kan ofte finne lette måltider, bakverk og frisk frukt. Jeg elsker å ha litt mat før ombordstigning. Meg også. Mange salonger tilbyr også gratis wifi, noe som er veldig praktisk. Det er flott for å fange opp jobben eller surfe på internett. Definitivt. Noen salonger har til og med ladestasjoner for enheter. Det er supernyttig. Jeg hater når telefonbatteriet mitt er lavt mens jeg reiser. Og ikke glem dusjene. Noen salonger har fasiliteter for å friske opp. Dusjer? Det er fantastisk. Det er hyggelig å føle seg uthvilt før en lang flytur. Sikkert. Noen salonger tilbyr også aviser og magasiner for underholdning. Høres ut som en fin måte å slappe av før du reiser. Er det noen andre fordeler? Ja, noen av salongene har tilgang til private soveområder eller lur. Wow, det ville være perfekt for lange mellomlandinger. Jeg må prøve en salong neste gang. Absolutt. Det gjør reiseopplevelsen så mye morsommere. Jeg gleder meg til å utforske fordelene med flyplasslunger på min neste tur. Leksjon 2. Hundedynamikk. Hei Anna, jeg har lagt merke til at Luna liker å leke med andre hunder. Kommer Max godt overens med dem? Hei John, ja. Max elsker å sosialisere med andre hunder. Han er veldig vennlig. Det er flott å høre. Det er alltid gøy å se dem spille sammen. Absolutt. Det er som å se på en liten doggyfest. Tror du de kommer overens? Jeg tror det. Luna er leken, og Max har en mild natur. De kan bli beste venner. Jeg vil gjerne sette opp en playdate. Det ville være morsomt å se dem samhandle. Det høres perfekt ut. Vi kunne møtes i parken der de har god plass. God idé. Det er også noen smidighetskurs der de kan prøve. Agility-kurs? Det høres spennende ut. Har du noen gang tatt Max gjennom en? Ja, han elsker det. Det er en fin måte å holde ham aktiv og engasjert. Jeg burde ta Luna dit for å hjelpe henne med å forbrenne litt energi. Definitivt. I tillegg er det en morsom måte å knytte bånd til dem på. Hvilke andre aktiviteter liker du å gjøre med Max? Vi går ofte på lange turer og utforsker nye stier. Han elsker å snuse rundt. Det høres fantastisk ut. Jeg burde begynne å ta Luna med på flere eventyr også.
Det er en fin måte for dem begge å holde seg sunne og lykkelige. La oss planlegge den playdatoen snart. Jeg gleder meg til å se dem i aksjon. Leksjon 3. Shoppingspenning. Hei, Anna. Jeg har nettopp fått dette gavekortet, og jeg er så spent på å handle. Hei, John. Det er kjempebra. Ikke noe problem hvis du vil ha selskap. La oss gå sammen. God shopping høres perfekt ut. Jeg har sett på noen nye sko. Flott valg. Sko kan virkelig få et antrekk til å poppe. Hvilken stil leter du etter? Jeg tenker på noen sporty joggesko. De vil være flotte for uformelle utflukter. God idé. Joggesko er allsidige. Har du et favorittmerke? Jeg pleier å gå for Nike eller Adidas. Designene deres er alltid trendy. Det er populære merker. Jeg elsker hvor komfortable skoene deres er. Nøyaktig. I tillegg var dette gavekortet verdt det. Jeg kan endelig få et par jeg virkelig liker. Det er den beste følelsen. Har du tenkt å få noe annet mens vi er der? Kanskje en ny hettegenser. Det blir kjøligere, og jeg trenger noe koselig. En hettegenser høres perfekt ut. Du vil holde deg varm mens du ser stilig ut. Det er sant. Hva med deg? Leter du etter noe spesielt? Jeg vil gjerne finne en fin veske. Jeg har lett etter en stund. Det høres spennende ut. Det er alltid morsomt å finne det perfekte tilbehøret. Absolutt. La oss sjekke ut noen butikker og se hva som fanger blikket vårt. Ja, jeg gleder meg til å se hvilke skatter vi finner. Leksjon 4. Reisefortellinger. Hei, Anna. Jeg har tenkt på min siste tur. Vil du at jeg skal dele min erfaring? Hei, John. Det vil jeg elske. Å reise bringer alltid slike interessante historier. Det gjør det virkelig. Jeg dro til Italia, og maten var helt fantastisk. Italia er kjent for sitt kjøkken. Hva var din favorittrett? Jeg kan ikke bestemme meg. Pastaen var fersk, men gelatoen var himmelsk. Gelato er best. Har du prøvd noen unike smaker? Ja, jeg hadde pistasje og lavendel. De var så forfriskende. Wow, de høres deilig ut. Jeg har bare prøvd de klassiske smakene. Du bør absolutt eksperimentere neste gang. Det hele er en del av opplevelsen. Jeg er enig. Hva annet gjorde du i Italia? Jeg besøkte historiske steder som Colosseum og Vatikanet. Det høres utrolig ut. Arkitekturen må ha vært fantastisk. Det var det. Jeg elsket å lære om historien bak hvert sted. Jeg kan forestille meg. Jeg håper du kommer på besøk snart. Jeg vil gjerne se disse nettstedene selv. Du burde. Det er så mye å utforske, og kulturen er levende. Jeg vil definitivt legge den til min reiseliste.
Noen reisetips? Ja, lær alltid noen få setninger på det lokale språket. Det hjelper mye. Det er et flott tips. Jeg skal begynne å øve på noen italienske setninger nå. Perfekt. Det vil gjøre opplevelsen din enda morsommere. Leksjon 5. Pastaperfeksjon. Hei, Anna. Jeg gleder meg til å lage pasta i kveld. La oss velge en pastaform vi liker til retten vår. Hei, John. Perfekt. Det er så mange former å velge mellom. Hva er din favoritt? Jeg elsker virkelig pennene. Sausen kommer inn i rørene, noe som gjør hver bit smakfull. Penne er et godt valg. Jeg liker farfallet. Sommerfuglformen er så morsom. Farfallet er søtt. Den er perfekt for en lett, sommerlig rett. Hvilken saus liker du med den? Jeg pærer den vanligvis med pesto eller en lett fløtesaus. Hva med deg? Jeg foretrekker marinara med penne. Det er klassisk og alltid deilig. Du kan ikke gå galt med marinara. Legger du til noen grønnsaker i pastaen din? Ja, jeg elsker å tilsette spinat og cherrytomater for litt friskhet. Flott idé. Jeg liker å tilsette kursett og paprika. De legger til en fin knase. Det høres velsmakende ut. Vi bør kombinere ideene våre og lage en unik oppskrift. Jeg elsker det. En blanding av grønnsaker og sauser ville gjøre det deilig. Bør vi også inkludere litt protein? Kylling eller reker ville være flott. Absolutt. Reker vil gi et fint preg, spesielt med hvitløk. Ja, hvitløksreker er alltid en hit. La oss sørge for å ha litt hvitløksbrød på siden også. Definitivt. Det er det perfekte supplement til enhver pastarett. Jeg gleder meg til å lage mat sammen. Ikke meg heller. Dette kommer til å bli en deilig middag. Leksjon 6. Utforske på 2 hjul. Hei, Anna. Jeg fant nettopp ut at det er en utleiebutikk nær inngangen som tilbyr sykler til leie. Hei, John. Det er fantastisk. Sykling er en fin måte å utforske området på. Absolutt. Jeg elsker følelsen av vinden mens jeg sykler. Har du leid sykkel før? Ja, det har jeg. Det var så gøy å ri langs stranden. Hva med deg? Jeg leide en i fjellet i fjor sommer. Utsikten var fantastisk. Det høres fantastisk ut. Tok du noen naturskjønne ruter? Ja, det var en sti som gikk langs en elv, og det var vakkert. Jeg vil gjerne ri ved en elv. Vet du hvor mye leieprisen koster? Jeg tror det er rundt $15 for en hel dag. En god avtale for all den moroa. Definitivt. I tillegg er det en sunn måte å nyte friluftslivet på. Nøyaktig. Skal vi planlegge en sykkeltur i helgen? Jeg ville elske det. Vi kan utforske noen lokale parker og kanskje ta en piknik.
Det er en god idé. Vi kan pakke litt snacks for å nyte under turen. Ja, hvilke snacks vil du ta med? Jeg tenker på frukt og smørbrød. Perfekt. Jeg tar noen granola, barer og vannflasker. Å holde seg hydrert er nøkkelen. Absolutt. La oss også sørge for å bruke hjelmer for sikkerhets skyld. Godt poeng. Sikkerhet først. Alltid. Jeg gleder meg til sykkeleventyret vårt. Leksjon 7. Reisetips. Hei, Anna. Jeg gjør meg klar for turen snart. Jeg kan ikke vente. Hei, John. Det er spennende. Hvor er du på vei? Jeg skal til Stania i en uke. Jeg har alltid hatt lyst til å utforske der. Det høres fantastisk ut. Spania har en så levende kultur og deilig mat. Jeg vet. Jeg har tenkt å prøve tapas og paella. Har du vært der? Ja, jeg besøkte Barcelona i fjor. Arkitekturen er fantastisk. Jeg har hørt det. Jeg vil se Sagrada Familia. Gikk du? Absolutt. Det er fantastisk personlig. Du vil elske det. Jeg kan ikke vente. Har du noen tips til turen min? Sikker. Sørg for å lære noen grunnleggende spanske setninger. Det hjelper mye. Flott idé. Jeg skal øve på å si hei og takk. De er perfekte. Prøv også å blande deg inn med lokalbefolkningen. Det gjør opplevelsen rikere. Det er et godt poeng. Hva med transport? Å bruke offentlig transport er en fin måte å komme seg rundt på. Metroen er veldig effektiv. Takk for tipset. Jeg vil definitivt bruke den. Noen anbefalinger for steder å besøke? Ikke gå glipp av Park Gill. Den er fylt med fargerike mosaikker og vakker utsikt. Høres ut som et must-see. Jeg legger det til listen min. Og ta vare på å ha en fantastisk tur. Trygge reiser og nyt hvert øyeblikk. Takk, Anna. Jeg er sikker på at det blir et uforglemmelig eventyr. Leksjon 8. Dagstureventyr. Hei, Anna. Jeg tenkte at vi også skulle planlegge noen dagsturer for ferien. Hei, John. Det høres ut som en god idé. Hva hadde du i tankene? Hva med å besøke Montserrat i nærheten? Jeg har hørt at det er vakkert. Montserrat er fantastisk. Fjellutsikten er fantastisk, og det er et kjent kloster der. Nøyaktig. Jeg vil gjerne vandre og se de unike fjellformasjonene. Har du vært der? Ja, jeg dro i fjor. Turen var utfordrende, men verdt det for utsikten. Det høres spennende ut. Hva er den beste måten å komme dit på? Du kan ta et tog fra byen, og deretter en taubane til toppen. Det er så naturskjønt. En T-banetur høres morsomt ut. Hvor lang tid tar det å komme dit?
Det er omtrent en time med tog, pluss en kort tur på Taibanen. Ikke for lenge i det hele tatt. Perfekt. Vi kunne bruke hele dagen på å utforske og ta bilder. Absolutt. Ikke glem å pakke en piknik. Det er mange gode steder å spise. God idé. Jeg skal lage noen smørbrød og snacks til oss. Jeg tar med litt drikke og dessert. En piknik gjør turen enda morsommere. Ja, jeg gleder meg til eventyret vårt i Montserrat. Det kommer til å bli fantastisk. Leksjon 9. Kunsten å spøke. Hei, Anna. Jeg tenkte på hvordan spøk kan være en morsom måte å få kontakt med mennesker på. Hei, John. Absolutt. Spøk er bra for å bryte isen. Det letter stemningen. Ikke sant? En godt tidsbestemt vits kan få alle til å le. Har du en favorittvits? Det gjør jeg. Hvorfor vant fugleskremselet en pris? Fordi han var enestående på sitt felt. Det er en klassiker. Jeg elsker ordspill, de er så smarte, men noen ganger kan vitser være vanskelige. Det er sant. Vitser kan også være sårende hvis de retter seg mot noen personlig. Nøyaktig. Det er viktig å kjenne publikum. Det som kan være morsomt for en person, kan fornærme en annen. Ja, derfor foretrekker jeg lette vitser som alle kan glede seg over. God samtale. Har du noen gang vært i en vanskelig situasjon på grunn av en vits? En gang gjorde jeg en vits om en venns hårklipp, og de syntes det ikke var morsomt i det hele tatt. Å nei, det må ha vært ubehagelig. Jeg har hatt min del av vanskelige øyeblikk også. Det hele er en del av læring, antar jeg. Nå er jeg mer forsiktig med hva jeg sier. Samme her. Det er bedre å holde ting positivt og inkluderende. Absolutt. Latter skal bringe mennesker sammen, ikke skive dem fra hverandre. Godt sagt. La oss fortsette å dele gode vitser som får alle til å smile. Leksjon 10. Utviklingen av teknologi. Hei, Anna. Husker du da ingen eide en datamaskin? Det virker som lenge siden. Hei, John. Det gjør det virkelig. Teknologien har avansert så raskt. Absolutt. Det tar ikke lang tid før ting endrer seg mye. Se på smarttelefoner. Ikke sant. De er som minidatamaskiner i lommene våre. Det er utrolig. Jeg kan ikke forestille meg livet uten telefonen min nå. Hva synes du er den mest fantastiske tekniske oppfinnelsen? Jeg vil si internett. Det forbinder mennesker over hele verden øyeblikkelig. Godt valg. Hvem vet hvilke fantastiske ting som venter oss i fremtiden? Nøyaktig. Kanskje vi får virtual reality-opplevelser som føles helt ekte. Det ville være fantastisk. Tenk deg å reise til forskjellige land uten å forlate hjemmet ditt. Eller å ha AI-assistenter som kan hjelpe oss med alt vi gjør. Ja, de kunne administrere timeplanene våre og til og med hjelpe med matlagingsoppskrifter.
Mulighetene er uendelige. Det er spennende å tenke på hva som er neste. Sikkert, men jeg håper vi ikke mister den personlige kontakten med all denne teknologien. Det er et flott poeng. Det er viktig å balansere teknologi med virkelige forbindelser. Absolutt. Til syvende og sist er det menneskene som betyr mest. Leksjon 11. Reisekomfort. Hei, Anna. Jeg tenkte på vår kommende tur. Det er viktig å ha alternativer, spesielt på lange flyreiser. Hei, John. Jeg er helt enig. Å ha valg gjør reisen mye morsommere. Nøyaktig. Hva pakker du vanligvis for lange flyreiser for å holde deg komfortabel? Jeg har alltid med meg en nakkepute og et koselig teppe. Det hjelper meg å slappe av og sove bedre. Flott idé. Jeg liker også å ha snacks på hånden. Flymat kan bli truffet eller savnet. Ja, sunne snacks som nøtter og tørket frukt er perfekte for energi. Tar du med en vannflaske også? Definitivt. Å holde seg hydrert er nøkkelen. Jeg fyller den på etter å ha gått gjennom sikkerhetskontrollen. Smart trekk. Jeg laster også ned filmer og podkaster for underholdning. Det får tiden til å fly. God tenkning. Jeg pleier å ta med meg en bok eller en e-leser. Hvilke sjangre liker du? Jeg elsker thrillere. De holder meg på kanten av setet mitt. Hva med deg? Jeg foretrekker fantasi. Det er en fin flukt fra virkeligheten, spesielt i luften. Det høres morsomt ut. Jeg burde prøve å lese litt fantasi under turen. Du vil elske det. I tillegg er det hyggelig å dele anbefalinger under flyturen. Absolutt. Vi kan ha vår egen lille bokklubb på himmelen. Perfekt. Med godt selskap og gode alternativer kan lange flyreiser være morsomme. Leksjon 12. Historieentusiaster. Hei, Anna. Jeg liker virkelig å lære om historie. Hva med deg? Hei, John. Jeg også. Jeg synes det er fascinerende å utforske hvordan tidligere hendelser former vår nåtid. Nøyaktig. Jeg elsker å lese om gamle sivilisasjoner. De hadde så interessante kulturer. Jeg er enig. Egypterne og pyramidene deres er utrolige. Har du studert dem? Ja, jeg har lest mye om arkitekturen deres og mumifiseringsprosessen. Mumifisering er så spennende. Det viser hvor viktig etterlivet var for dem. Ikke sant? Og hieroglyfene er som et puslespill som venter på å bli løst. Jeg har alltid hatt lyst til å lære å lese dem. Det ville føles som å låse opp en hemmelig kode. Det ville være fantastisk. Hvilke andre historiske emner liker du? Jeg er veldig interessert i verdenskrigene. Virkningen på samfunnet var dyp. Samme her. Historiene om tapperhet og offer er virkelig inspirerende. I tillegg var de teknologiske fremskrittene i løpet av den tiden betydelige. Absolutt. Det er fascinerende hvordan nødvendighet driver innovasjon. Jeg synes vi burde besøke et museum sammen.
Det ville være morsomt å utforske utstillinger. Flott idé. Vi kan lære så mye og dele tankene våre om det vi ser. Leksjon 13. Filmmagi. Hei, Anna. Jeg har vært i humør for noen gode filmer. Jeg liker romantiske komedier selv. Hei, John. Jeg også. De er så morsomme og lette. Noen anbefalinger til meg? Absolutt. When Harry Met Sally er en klassiker. Spøtten mellom karakterene er morsom. Jeg elsker den. Dialogene er så vittige. Har du sett Crazy, Stupid, Love? Ja, det er fantastisk. Måten historiene flettes sammen på er veldig smart. I tillegg er Ryan Goslings karakter bare så sjarmerende. Hva med Notting Hill? Et annet godt valg. Julia Roberts og Hugh Grant har så god kjemi. Nøyaktig. Deres vanskelige øyeblikk er så relatable. Foretrekker du nyere romcoms eller klassikerne? Jeg liker begge deler, men det er noe spesielt med klassikerne. De har en tidløs sjarm. Jeg er enig. Nyere romcoms har ofte en annen stil. Hva er din favoritt siste? Jeg likte virkelig Til alle guttene jeg har elsket før. Det er søtt og morsom. Den er søt. Karakterene føles så ekte. Jeg likte også Kjærlighet, Simon. Ja, det er inderlig og tar opp viktige temaer. Vi burde ha en filmkveld. Flott idé. Vi kan bingese våre favoritt-romcoms sammen. Jeg kan ikke vente. Det vil være en perfekt måte å slappe av og nyte litt latter. Leksjon 14. Helgeplaner. Hei, Anna. Har du noen spennende planer for helgen? Hei, John. Jeg tenker på å gå tur hvis været er fint. Hva med deg? Det høres bra ut. Jeg planlegger å besøke en lokal kunstutstilling. Jeg elsker å se nye kunstverk. Kunstutstillinger er så inspirerende. Hva slags kunst liker du mest? Jeg liker virkelig samtidskunst. Det har ofte unike perspektiver. Hva med deg? Jeg er tilhenger av impresjonisme. Fargene og penselstrøkene er så vakre. Impresjonisme er nydelig. Har du besøkt noen kjente museer? Ja, jeg har vært på Louvre i Paris. Det var fantastisk å se Mona Lisa personlig. Wow, det er utrolig. Jeg vil gjerne se det. Noen andre museer du anbefaler? Van Gogh-museet i Amsterdam er et must-see for alle som elsker arbeidet hans. Flott forslag. Jeg legger det til reiselisten min. Går du vanligvis på tur alene eller med venner? Jeg foretrekker å gå med venner. Det er morsommere å dele opplevelsen og ta bilder sammen. Jeg er enig. I tillegg er det tryggere å vandre i en gruppe. Har du et favoritt-tursted? Ja, det er en vakker sti nær innsjøen.
Utsikten er fantastisk. Det høres perfekt ut. Kanskje vi kan planlegge en fottur sammen en gang. Leksjon 15. Veietikette. Hei, Anna. Jeg har tenkt på å kjøre i det siste. Det er viktig at sjåfører også lar andre sjåfører slå seg sammen i kjørefeltene sine. Hei John, absolutt. Sammenslåing kan være stressende, spesielt i rushtiden. Ikke sant? Det handler om å være høflig på veien. Litt godhet går langt. Nøyaktig. Hvis alle samarbeider, flyter trafikken mye bedre. Har du noen gang hatt vanskelig for å slå seg sammen? Ja, en gang prøvde jeg å slå meg sammen på en travel motorvei, og biler fortsatte å øke hastigheten. Det er frustrerende. Jeg prøver å signalisere i god tid for å fortelle andre om intensjonene mine. God idé. Bruk av blinklys viser respekt for andre sjåfører. Har du noen andre tips? Sjekk alltid blinde flekker før du bytter kjørefelt. Det er tryggere for alle. Definitivt. Å opprettholde en sikker følgeavstand bidrar også til å forhindre ulykker. Ja, tailgating er så farlig. Det er bedre å holde seg tilbake og være tålmodig. Jeg er enig. Tålmodighet er nøkkelen, spesielt i tung trafikk. Liker du å kjøre? Det gjør jeg. Jeg synes det er avslappende, spesielt når jeg kan høre på musikk eller podkaste. Samme her. En god spilleliste gjør enhver kjøretur morsommere. Absolutt. Kanskje vi kan planlegge en biltur sammen en gang. Det høres ut som en eksplosjon. Vi kan utforske nye steder og øve på kjøreetiketten vår. Leksjon 16. Kunst verdsettelse. Hei, Anna. Bortsett fra alt annet, det beseirer meg hvorfor noen ønsker å vise tidligere renessansebilder som tilhører den private samlingen. Hei John, det er et interessant poeng. Den tidlige renessansen har en så rik historie. Hva synes du er forvirrende om det? Vel, jeg synes det er fascinerende hvordan kunstnere som Botticelli og da Vinci endret kunst, men hvorfor holde arbeidet skjult? Jeg forstår. Det er frustrerende når vakker kunst ikke er tilgjengelig for alle. Det bør deles. Nøyaktig. Kunst har makt til å inspirere og utdanne. Museer spiller en avgjørende rolle i dette. Det gjør de. Jeg elsker å besøke museer og lære om historiene bak kunstverket. Meg også. Hvert stykke forteller en historie, og å se dem personlig er så innflytelsesrikt. Har du sett noen tidlige renessansemalerier på museer? Ja, jeg så Det Berte Venus på Uffizi-galleriet i Firenze. Det var fantastisk. Det er et mesterverk. Fargene og detaljene er fascinerende. Følte du deg inspirert? Absolutt. Det fikk meg til å sette pris på dyktigheten og kreativiteten til disse kunstnerne enda mer. Samme her. Jeg tror kunst lar oss koble oss til historien på en unik måte. Vennligst abonner, liker og del kanalen vår. Din støtte hjelper oss med å lage mer flott innhold.
Takk skal du ha.